Hei, og velkommen til Bymuseets digitale formidling. Jeg heter Bård Skogran, jeg konservator i Bymuseet i Bergen, og i dag skal vi kikke nærmere på et av de aller mest spennende husene vi har, nemlig embedsmannshuset på Gamle Bergen. Og vi skal ta turen tilbake til året 1826, og så skal vi kikke litt på det vi kaller levende museumsformidling som vi driver på Gamle Bergen. Bergen har jo veldig mange flotte gamle hus, statslige hus, og embedsmannshuset er virkelig et av dem. Det er et utsøkt eksempel på det flotteste av arkitektur som byens embedsstand og borgerstand bygde for seg selv på 1700- og 1800-tallet her i byen. Med klassisismens strenge formspråk og lekne rokokkobuer står embedsmannshuset her på museet som om det alltid har gjort det. Men det er faktisk bare de siste 55 årene at huset har stått her. For det var nemlig her i Kong Oscars gate 48 at embedsmannshuset sto opprinnelig. Nå sitter jeg faktisk midt i stuen i embedsmannshuset. Her hvor det sto litt lenger ut i Kong Oscars gate enn sånn som gaten går nå. Sånn var det i hvert fall de første 119 årene av husets historie. For i 1914, da ble det bygd om til, da fikk man store butikkvinduer ut mot gaten her, så da var nok ikke dette en stue lenger. Det var tollembedsmannen... Tusen takk! Det var tollembedsmann Karsten Lyktsien som fikk bygget huset i 1795. Og etter han så kom stiftsamskriver Lambrecht og bodde der i mange år. Etter Lambrecht så finner vi tollkasserer Sten her, hvis sønn ble statsminister. Vi har fortellinger fra naboene på andre siden av gaten her, som gjerne fulgte med hvem som gikk inn og ut her. Og det var... ofte litt verdige mennesker, men litt annen habitus enn det man ellers fant i gaten. Men i 1963 er det slutt på embedsmannshusets historie her i Kong Oscars gate. Da ble gaten utvidet for å gi plass til trafikken, og de gamle husene som sto her ble revet og flyttet da, som embedsmannshuset. Dermed begynner et nytt liv for huset her på Gamle Bergen museum. Det var Hansa Bryggerier som bekostet rivning og gjenreisning av huset. Det ble revet i Kong Oscars gate i 1963, og så sto det ferdig her i 1967. Da man gjenreiste huset, så valgte man å utforme det sånn som det kan ha vært tidlig på 1800-tallet, da en embedsfamilie bodde her. Og i vår formidling i Bymuseet så har vi valgt å ta utgangspunkt i året 1826. Så nå kan dere få være med meg på en reise tilbake til dette året 1826. Og der var det, ja. Velkommen. Stig på min herre. Takk, takk. Ja, da har vi kommet inn i embedsmannshuset, og året er 1826. Og da må jeg fortelle litt om dette med levende museum, eller museumsteater, som er det vi driver med her på Gamle Bergen. Det vil si at i sesongen så kan publikum få komme inn i husene her og oppleve hvordan vi mener livet var tilbake på 1800-tallet. Og da er det sånn at det er ikke reelle personer man møter, men vi har laget noen personer som ligger så tett opp til de historiske, eller det vi vet om hvordan det var å leve i disse husene på 1800-tallet, som vi kan få til. Altså er det ikke familien Lambrecht som bor her nå, men det er stiftsfamilien til stiftsamskriver Nikolai Regens dere kan møte i embedsmannshuset i 1826. Nå har vi kommet inn i gangen, og den er da etter klassisismens stil, det sentrale sted i huset. Den deler huset symmetrisk,
Og en annen ting man legger merke til her er jo det at veggene ser ut som de er bygget av sandsten. Men det er de altså ikke. Her er det trekk som er malt for at det skal se ut som sandsten, eller se ut som en romersk villa da. Lenger inn ser vi bakdøren her. Den ville jo ført til en bakgård med uthus og privéer og den slags, men det skal dere få slippe å være med der, men vi går etter tjenestepikken vi. Se her, skjæres opp til middag. Det er fisk og grønnsaker her, og det ser ut til at det skal bli en fiskesuppe. Kanskje av pale eller torsk. Og når det var fisk, da er det nok også onsdag eller lørdag, for det var fiskedagene i det gamle Bergen. Ingeborg! Jeg ser jeg har hentet vann. Ja, her da. Gjerdet fra Bispebrunnen. Ja, da er det. Ja, godt. Da kan jeg bringe en karaffel inn til meg. Ikke mer av meg en god. Takk. Ja, sånn er altså livet her i Gamle Bergen. Og når dere kommer hit i sesongen, så kan dere få bli nærmere kjent med familien Regens og en del andre fine... Ingeborg! Vær snill og kom hit litt! Ja, nå skjer det visst mer her. Ja, da, mandag, da går vi for lutefisk og søtsuppe. Ja, frue. Ja. Tirsdag tar vi saltkjøtt og erter. Grønne erter. Russiske. Husk det? Ja. Onsdag skal vi forsøke oss på persetorsk. Ja, absolutt. Det vil være deilig. Ja, jeg vet at du setter pris på det, Nikolai. Torsdag da? Hva skal vi ha på torsdag? Nei, det er bare jeg får persetorsk på onsdagen, så jeg er like glad med resten av uken. Ja, men på søndagen da vil jeg ha oksestek. Så, da lar vi herren få oksestek på søndag. Ja, og lørdag aften, da får jeg selskap. Nikolai? Ja? Du må jo si ifra før! Ja, sånn holder de på i familien Regens. Og det fine er det at når du kom på besøk, så selv om vi er i 1826, så vil de gjerne dele tankene sine med deg. Ja, det er lett å invitere til selskaper når man ikke trenger å ha tanke for alt som skal lages til der oppe. Ja, har dere også det slik? At herrer inviterer til selskaper, men bare for hverandre? Ja, så sitter vi... Ja, vi kvinner forresten, vi får aller nødigst komme opp og skjenke i glassene til herrene, før vi blir sendt ned hit igjen. Og så sitter vi her da og fortæres, mens vi må lytte til alt skrålet og sangen og kortspillet der oppe. Men mat, ja det skal vi ha. De stakkars tjenestepikene, de løper opp og ned trappene hele natten, med stadig nye forsyninger. Og så de spyttebakkene som de må tømme etter dem. Det blir bare Nikolai og meg på middag i dag. Og barna kommer ikke, frue. Nei, så du behøver ikke å dekke på til deg. De er hos tanten sin, forresten. Så hvis du vil, hadde det vært fint om du kunne hente dem. Se her, da. Ja, for meg. Takk. Forresten, Ingeborg. Ja, vi må tales om lørdag. Ja, sånn kan nok livet til en embedsmannsfrue arte seg. Vi har nok av beretninger om at det kan ha vært ganske kjedelig. Men vi skal ikke tro at de bare satt og leste bøkene sine. For det var mye som skulle organiseres i et hus som dette. Og det var det gjerne husets frue som sto for. For far i huset,
embedsmannen, han hadde andre ting å holde på med, så nå skal vi gå og se litt hva han gjør. Ja, kom inn. Ja, jeg bare holder på litt med mitt her, så jeg... Skal vi se... Ja, vi forstyrrer i arbeidet, skjønner jeg. Nei, det er bare det at... Ja, det er regnskapet for hele amtet, og det skal inn innen den måneden, og da er det litt hektisk. Det er jo det, skal vi se. Hvordan var det? Baroni Rosendal, 109 spesidaler. Ja, det er mye ansvar å være i din stilling. Ja, nei, det er ikke fritt. Man må ha hodet med seg, så... Ja, alt skal stemme på en prikk. Ja, så skal det sendes av gårde til regjeringen i Kristiania. Og så skal det til godkjenning der. Her, skal vi se. Og det vi vet da, er jo at det ble ikke alltid godkjent. Det var en krevende jobb å være stiftsamskriver. Masse papirer som skulle stemme, og kompliserte saker, så vi vet at ganske mange hadde mistet jobben ganske tidlig på grunn av at det var uoverensstemmelser. Så kanskje vi skal la herr Egens få være i fred, så det ikke blir uoverensstemmelser her også. De må forlate hjemmet sitt. Uff, nei, Gud forbi. Nei, takk for det. Takk for det. 10.973. Ja, da virker det som om middagen begynner å bli klar her, så kanskje det er tid for oss til å trekke oss tilbake fra familien Regens for denne gang. Nikolai? Ja? Nå er det middag! Ja, jeg kommer. Ingeborg, vil du være så snill og vise gjesten vår ut? Velkommen tilbake. Takk. Ja, da er vår reise til fortiden ferdig for denne gang. Jeg takker for følget og ønsker dere hjertelig velkommen tilbake til Gamle Bergen Museum.